Hallo alle sammen. Det er lenge siden jeg har vært i Os nå. Jeg merker det føles veldig godt. Det hadde jeg glemt å gjøre. Det føles så godt å være i Os igjen, samlet med alle dere. Og så stolt jeg av alle dere som har opptatt i dag, så flinke alle sammen er. Det har vært skikkelig inspirerende og fint. Men ja, denne sangen handler om det at vi håper noen hører etter.